Hva jeg liker best med Volkswagen ID3? For meg er det viktig at biler har personlighet og skiller seg ut på veien. Det gjør ID3. Plass er avgjørende for meg, sa hun. Og siden ID3 har jeg bygget på en egen elbilplattform, så er den svært romslig innvendig. Jeg liker å reise på bilturer, og med 420 km rekkevidde kommer jeg langt før jeg må lade. God akselerasjon er viktig for meg siden jeg kommer fra Nederland. ID3 bruker kun 7,3 sekunder fra 0 til 100 km i timen. Med små barn i bil er sikkerhet avgjørende. ID3 leveres med systemer som sørger for at bil bremser for deg og holder deg i fil når du er oppmerksom. Kraftig lys er viktig for meg i vinterhalvåret. ID3 er fås med LED Matrix-lys, som er blant markedets beste. Interiøret i ID3 er helt fantastisk. Med ambientebelysning med inntil 30 farger løftes kjøreopplevelsen til et helt nytt nivå. Den 10 tom store skjermen midt i dashboard appellerer virkelig til meg. Den er enkel å bruke og har mange nye spennende funksjoner. ID3 blir bare bedre og bedre med tiden. Nye oppdateringer sendes direkte til bilen, uten at du trenger å oppsøke noe verksted.